Oh, what the fuck? Jeg fant en naked som lå og sov på bakken med en K stein og en jackhammer. Jackhammer, fett et weapon. Nei, sick tool. Jeg blir jo sykt distraert her. Du ser en decay av stor base. Jeg får til å ta en titt. Det var en stor klanbase ute i vannet her i sted. Og nå er den litt vår. Og nå er den basically helt oppe.